Da var det jul, da. Nei, du var veldig flink, Guro, til å spille i sted. Takk. Jeg har øvd masse. Hun har øvd masse på... Nå tenner vi det første lys. Eller nå tennes 1000 julelys. Hva har du gjort siden sist, Guro? Jeg har vært på julegrøntenning, faktisk. Nei! Altså, ikke i kirka, utenfor. Veldig koselig. På første søndag i advent. Vi har også et juletre her, dere som ser dette. Dere ser at det et juletre der. Det skal vi pynte, sammen med mange andre mennesker i Fagborg menighet. Stab. Mange andre mennesker som jobber i Fagborg. Yes! Hvor mange dager er det til julaften i dag? Det 19 dager igjen til julaften, da. 19 dager igjen. Vi må bare sjekke. 19 dager 19. Til julaften. Er du spent på hva du får i julegave? Ja, litt, egentlig. Hva er det jeg ønsker meg til jul? Et brettspill om Martin Luther. Hun skal bli prest, for å si det sånn. Jeg ønsker meg en ny tannbørste. Jeg synes jul er veldig hyggelig. Kjøpe brukte gaver. Det er veldig bra. Kjøp brukte gaver, finn.no. Kanskje ikke tannbørste, da. Andre ting kan man få brukt på Finn, i stedet for å kjøpe nye ting. Jeg gjorde det en gang, ønsket meg kun en ting. Kjørte på med fine annonser og ønsket mange ganger til familie og venner. Ikke venner, mest familie. Men de hadde gått sammen. Det også er fint å gå sammen hvis du ønsker deg en litt større ting. Mange av oss gjør jo det. Det er ingen hemmelighet det. Men hva du fikk da? Nintendo Switch. Ja, jeg tenkte det måtte være det. Veldig gøy. Her er noen bilder fra søndag. Sånn så det ut. Veldig hyggelig det. Ja. Nå har vi jo tent lys. Endelig. Vi holdt jo på å tenne på en lørdag sist. Ja, guri malla. Men nå er det tent. Allerede i morgen så kan vi tenne lys nummer 2. Yes. Ja, da er det bare 1-2 uker til jul, pluss noen dager. Det gleder vi oss til. Nå skal vi ha en bibelfortelling. Mye drama. Stor fortelling. Altså en fyr. Som han har drette på leggen, sier vi der hvorfor. Han har fått masse penger, og det er jo skikkelig bra, synes man ofte. Og så gikk det ikke så bra, og han er langt nede, har ikke hjem, og filter klær, helt sånn. Helt her nede. Så langt nede som man kanskje kan komme. Og så skjer det noe. Skjer noe ting. Følg med. Jesus sa: En mann hadde 2 sønner. Den yngste sa til faren: «Far, gi meg den delen av formuen som faller på meg.» Han skiftet da sin eiendom mellom dem. Ikke mange dager etter solgte den yngste sønnen alt sitt og dro til et land langt borte. Der sløste han bort formuen sin i et vilt liv. Men da han hadde satt alt over styr, kom det en stor hungersnød over landet, og han begynte å lide nød. Da gikk han og søkte tilhold hos en av innbyggerne der i landet, og mannen sendte han ut på markene sine for å passe på grisene. Han ønsket bare å få mettet seg med de fruktene som grisene åt, og ingen ga ham noe. Da kom han til seg selv og sa: «Hvor mange leiekarer hjemme hos min far har ikke mat i overflod, mens jeg går her og sulter ihjel? Jeg vil bryte opp og gå til min far og si: «Far, jeg har syndet mot himmelen og mot deg. Jeg fortjener ikke lenger å være sønnen din. Men la meg få være som en av leiekarene dine.» Dermed brøt han opp og dro hjem til faren. Da han enda var langt borte, fikk faren se han, og han fikk inderlig medfølelse med han. Han løp sønnen i møte og kastet seg om halsen på han og kysset han. Sønnen sa:
«Far, jeg har syndet mot himmelen og mot deg. Jeg fortjener ikke lenger å være sønnen din.» Men faren sa til tjenerne sine, «Skynd dere, finn fram de fineste klærne og ta dem på ham. Gi ham en ring på fingeren og sko på føttene, og hent gjøkalven og slakten. Så skal vi spise og holde fest. For denne sønnen min var død og blitt levende. Han var kommet bort og funnet igjen.» Og så begynte festen og gleden. Der var bibelfortellingen ferdig. Wow! Det var bra, det endte bra. What a story, what a story. Av og til så er man kanskje sønnen, av og til så føler man seg litt som broren, og av og til så er man kanskje litt mer som faren. Du kan gå gjennom livet, og så kan du på en måte, nå er jeg her. Også, men forrige gang var jeg der. Mm. Dagens andakt. Pappaen er fremdeles glad i han, selv om han har gjort mye dumt. Ja. Tenk om han bare hadde blitt der da, og ikke turt å komme hjem. Tenk hvis pappaen hadde bare avvist han. Det gjorde han ikke. Han klemte den. Gå hjem og gi noen du er glad i en klem. De må i samme kohort. Kohort. De du bor sammen kan du gi en klem. Yeah. Men nå lurer jeg på Guro. Du mangler jo en her i dag. Maren. Ok, nå skal Guro, Eirik og jeg ha en konkurranse. Og siden forrige uke så spiste jo jeg nest mest. Så denne uka så skal vi ha en konkurranse om å spise nest mest. Vi skal ha en bolle med marsipan, og så er det om å gjøre å spise nest mest. Så jeg vet ikke helt hvilken strategi vi skal kjøre, men vi får se da. Ok, nå vet jeg ikke helt hvilken taktikk jeg skal kjøre. Skal jeg spise kjempemange og håpe at Guro eller Eirik spiser flere? Så jeg kan ikke spise én, for det ikke noen som spiser to, for det jo om å gjøre å spise nest mest. Tre, og håpe at noen spiser fire. Ok, jeg begynner med en. Vi tar dette sånn det kommer. En. Ok, så tar vi to. Ok, det er ingen som spiser. Det er noe som jeg tipper kanskje jeg må spise fem. Fem? Vi tar fem. Tre, fire. Ok, da spiste jeg fem, så krysser vi fingrene for at det var nok, at noen tenker at kanskje jeg bare spiste sånn to. Nei, vi tar en til. Ok, jeg gir meg på seks, så krysser vi fingrene for at Guro eller Eirik spiser mer enn seks. Ok, jeg tenker sånn, det må være lurt å tenke litt taktisk. Eller jeg vet ikke hvor mye man liksom kan spise, sånn. Eller hva tenker man? Kan tenke Maren og Eirik er det man maksimalt kan få til å spise. 12. Egentlig fordi jeg har liksom ikke tro på at man greier å spise mer enn det. Hver stang er delt inn i tre. Ja, altså hvis du skal spise en hel pakke med marsipanstenger, så spiser du 15. Kanskje hvis jeg spiser... Åh, kjære vene. Jeg vet ikke om jeg greier å spise så mye som 11. Åh, kjære vene. Ok. Det var en. Føler meg litt sånn kvalm allerede, bare med tanken. Nå er vi på to. Vi tar nummer tre nå. Jeg tror jeg bare liksom skal spise. Og så sjekke når jeg ikke gidder mer, eller ikke orker mer. Kanskje legge seg på rundt sånn mellom 7 og 11 et sted. Nummer 4 nå. Fem kommer nå. Nummer 6. Kanskje Maren spiser sånn 7. Så hvis jeg da spiser 9, tipper jeg Erik spiser sånn, kanskje 9. Kanskje han spiser 11. Men han er jo på en måte den som spiser mest. Eller han kommer jo ikke til å spise så mange han kan. Han kommer ikke til å se på oss og tenke hvor vi legger oss, og så legger oss mindre. Jeg tror det er nummer 7. Ja, jeg tror jeg holder på 9. For dagens middag, kanskje. Nummer 8. Nummer 8.
Egentlig så kanskje man bare burde spise sånn to. Ja, ja. Jeg spiste 9. Jeg var litt sånn ekstra kvalm når jeg går ned. Sånn at Erik tenker sånn, Kuro spiste sikkert 20. Tror jeg er lurt. Tror jeg sier meg fornøyd med 9. Hva er taktikken min? Jeg får begynne et sted. Kanskje jeg må ha 4-5, tenker jeg. Jeg legger bare på ordet 3, 4, 5, skal vi se. Jeg er fortere til å spise for mye, da. Det var 4. Det er ganske mange igjen oppe i bollen. Her er det norske spisene nummer 5. Prøver et par til. Liksom alle tenker som meg. Åh, vi spiser 4-5. Og da ender jeg opp hvis jeg spiser flere enn 5. Jeg spiser 7 da. Men noen som har spist 8, spiser 6. Jeg tror jeg sa 6, ja. Gjør vi ikke det? Jeg vil ta en til. Det er godt. 7. Ok. Jeg er veldig usikker, altså. Jeg er redd for at jeg har spist for mange, altså. Jeg ender på 7. Snakes. Yes, da vi ferdige. Det spennende er jo hvem som har spist nest flest. Det en av oss som har spist 1? 2? Nei. 3? Nei. 4? Nei. 5? 6? Nei! Og så sier jeg 7. Nei! Det var veldig gøy. Hadde lyst til å spise